Mellom 50 og 60 asylsøkere demonstrerte i kveld utenfor politihuset i Sarpsborg. De protesterte fordi de hevder de får lite mat, bare akutt legehjelp og dårlig renhold ved mottaket de bor på. Men ingen av de vil snakke åpent med NRK fordi de frykter represalier. Statssekretæren i Justisdepartementet liker demonstrasjonen dårlig. Det er flere tusen personer nå som jobber for å få tak over hodet til alle asylsøkerne som kommer. Jeg synes veldig lite om at de er misfornøyd med det tilbudet de får. Her gir vi dem beskyttelse, her gir vi dem husly, mat, de får alt gratis, og så er de misfornøyde. Asylsøkerne har bodd på Kolstad akuttmottak i over en måned. Men her er det ikke meningen at de skal bo i mer enn noen dager før de blir overflyttet til et vanlig mottak. Det er blant annet første år de får lommepenger. I oktober fikk UDI bekymringsmelding fra et akuttmottak i Oppland. Der skildrer mottaksleieren liknende problem som asylsøkerne i Sarpsborg demonstrerer mot i kveld. Har du vært ute og sett på disse mottakene som de bare skal bo på i 4-5 dager, men som nå har bodd på i 5-6 veker selv? Jeg har ikke vært på det konkrete mottaket og sett, men det er klart slik at situasjonen har nå forandret seg fra de kom inn og fikk beskjed om at de skal være i kort tid. Nå strever vi å få husly til alle sammen som kommer inn, og da må de også være med å ta sitt ansvar for at de andre som nå kommer og søker asyl også skal få en sted å bo. Men er det en viss grense for hvor langt ned i standard vi kan tillate oss? De får mat 3 ganger om dagen. De får mat fra cateringfirma. Det er ingen nød. Og vi skal huske på at dette er personer som mener de kommer fra et krigsherja område. Man skulle tro at det var bedre å være her og få mat 3 ganger om dagen enn å være i krigen, men de er fri til å dra tilbake når de vil.